skal jeg kjøre NM i go-kart i klassen Rotax. Det er i Moss. I fjor så var det NM på hjemmebane. Da gikk det litt dårlig i prefinalen, så jeg måtte starte bakast i finalen. Og så kjørte vi opp til tredjeplass. I år så satser jeg på å vinne, men jeg tror at jeg skal kunne komme på en topp tre i hvert fall. Har du kjørt på den banen noen gang før? Ja, jeg har kjørt det første løpet i år. Da vant jeg og så satte banerekord. Etter NM, hva skjer da? Da skal jeg kjøre Porsche 944 Cup, som går på Rudskogen sammen med NM-runden. Så det gleder jeg meg veldig til. Har du kjørt bil på banen før? Ja, jeg har kjørt ett løp i B0 i fjor. Og så har jeg kjørt på track day med Cannonball på Sokndal. Det var nytt. Lærte mye. Men mest gøy. Lykke til. Takk.